Herrenfart Glasreiniger, eller Glasscleaner, eller glassrens som det heter på norsk, det en ganske unik måte å gjøre ren glass og vindu på. Først og fremst kommer den i disse veldig bra triggerne som man pumper opp trykk, altså man pumper luft ned i flaska som gjør at produktet kommer opp igjen. Gjør at du får en veldig fin og jevn fordeling av produkt ut over glasset. Spesielt med Herrenfart sin glassrens at den tixotropisk. Det betyr at den gelébasert, og den henger på glasset når den kommer i kontakt med vinduet ditt. Da renner den ikke ned i liste og lager stygge renner. Den blir der den skal være på glasset, slik at du får tid til å vaske den godt av. Kanskje aller største fordelen med Herrenfart sin glassreiniger, det at den inneholder polymerer som etterlater en god beskyttelse i glasset. Så her får du både en glassvask slash rens, hvor du får etterlatt litt beskyttelse i glasset ditt når du har brukt denne. Det gjør at den også gull å bruke på annen type glass, som for eksempel speil på bad, vitrineskap i stua di. Alt du kan tenke deg av glass dette et veldig allsidig produkt for, men spesielt for utsiden og innsiden av bilglasset ditt. Måten du bruker den på, påfører direkte på glasset, men veldig, veldig sparsomt med produkt. Den høykonsentrert effektiv. Så bruker du en god glassklut til å tørke dette av igjen og bøffe til høy glans. Og når det gjelder glassklut, så vil vi sterkt og varmt anbefale Herrenfart sin karbonklut, som spesiallaget for å jobbe i harmoni med dette produktet. Herrenfart glassreininger, antageligvis den beste måten å få ren og beskytte glassene dine på samtidig. Hashtag helt konge.